hjälpa mig? Nej, jag kan inte. Jag ska hämta Hanna. Jaha, men jag kan köra dig om du vill. Nej, jag tar skoten. Du, jag kommer snart. Puss. Hej. Ska vi hitta på någonting heller? Ja, det är klart vi ska hitta på någonting heller. Ja, men alltså... Kom igen nu, Kalle! Varför ska bara du och jag hitta på någonting heller? Kom igen! Vi ses ju jämt. Vi kan väl hitta på någonting annat sånt? Ja, men din. Tja, Kalle! Hej, Kalle! Eller? Har du Måns? Ja, tja, Nico! Var är ni någonstans? Ja, men det är skitkallt. Vadå, är tåget redan inne? Ja, men då åker du. Ja, men det är lugnt. Vi kommer strax. Okej, tja. Är inte det Simon? Ja, precis. Fredriks lillebror. Måns, vi borde racea honom. Sluta. Han är sjuk! Sluta, Måns! Shit! Fy fan, vad han kör! Det är helt sinnessjukt, jag är inte sjuk! Sluta nu, Måns! Nej! Fan, vad han kör! Det är ju fan helt otroligt ju. Jag har suttit här skitlänge nu. Nej, jag skiter i det här. Jag pallar inte. Lägg av gamlingen! Gasa då! Ett tåg som kjører i 160 km i timen tilbakelegger 45 meter på ett sekund. Det går fort og stille. Kontakten mellom hjul og skinner er ikke større enn en mynt, og ettersom et godstog veier omkring 1500 tonn, blir bremsestrekningen enormt lang. I 160 km i timen trenger toget 1200 meter, altså en hel kilometer pluss 200 meter for å stoppe. Et tog i stor fart har derfor ikke en sjanse til å stoppe for deg. Lokføreren kan bare signalisere og nødbremse. Det er alltid du som må stanse. Tenk på at det er du som må se deg for når du kommer til en planovergang. Det er du som kan forhindre en eventuell ulykke. En snøskuter kan bare krysse skinnene ved en planovergang. Det er der du har den beste oversikten. Det er der du utsetter deg selv og din snøskuter for minst risiko. Mange av oss slurver ofte med sikten. Plutselig blendende sollys, møkkete eller dårlig skrapte ruter kan få ødeleggende konsekvenser. På regulerte planoverganger begynner lys og lydsignal i god tid før bommene går ned. Planlegg kjøringen din og vær oppmerksom. En plutselig panikkbremsing kan resultere i at du blir stående på sporet. Ingen bil er like dyrebar som ditt eller andres liv. Om du blir stående mellom bommene, er det bare en eneste ting å gjøre. Kjør! Bommene er konstruert slik at du kan komme igjennom. De er ikke et fengsel, men en anretning for din sikkerhet. Bommene går ikke etter noen klokke. De tilpasser seg etter toget. Tog har ulike hastigheter,
Derfor kan ventetiden ved bommen være forskjellig fra gang til gang, og iblant virke veldig lang. På stasjoner finnes det også bommer. De er der for å beskytte deg, ikke forhindre deg. Det finnes tog som ikke stopper ved stasjonen, men kjører forbi uten å stanse. Et jernbanespor er ikke enveiskjørt. Togene kan gå i begge retninger. Respekter bommene. De ligger nede for din skyld. Forsøk aldri å krysse mellom halvbommene. Det kan ende i katastrofen. Det er meningsløst å forsøke å huske når togene passerer planovergangene. Det forandrer seg, akkurat som livet selv. Gaser! Gaser!